Hei sånn, velkommen til T-Freeride 2022. Dette er kanskje en av de feteste lavterskel frikjøringskonkurransene i hele jævla Norge, og vi er utrolig stolte av det vi har holdt på med. Topptur og frikjøring er en utrolig rå gjeng, og i dag er vi 80 deltakere her i dag, og som du ser så er det utrolig mye liv, så vi koser oss. I god fart, og en flere han lander til, gjør seg klart for neste hopp. Enda en skål, og en selvfølgelig i hånden! Så vidt, så vidt, men nå åpnet sin plass. Det helt godt, en stor applaus! Kjør! Jeg får en redd, tror jeg. Du får en redd! Yes! Du har litt vitaminer. Kjører bedre til neste år. Ja, 40 kanskje? 40% og sånt også. Og jeg må si at det er musikk i mine ører, og Andreas Moe kan gi god gass og fortsatt komme seg helt sikkert ned.